Här är Geir Skaus förunderliga värld. Eller som vi säger i Sverige, förunderliga värld. Den är förunderlig. Från internet, böcker, blader och ting som detta ned i postkassen så finner Geir de snodigste ting. Ja da, jag kunde finna på vårt lands nettside, alltså den kristna avisen. Ja. 100 rumpavtryck i finsk kyrka. Ja, det overskriften. Ja, det var altså en menighet som da skulle male kirkebenken, og det jo fint, for de blir jo slitt. Folk går jo ut og inn. Ja. Veldig mye ut, ja. Men de går jo... Så det jo bevegelse der. Og da fant vi ut at, nei, før Giuseppe Verdi-konserten, ja. Ja, da skal det være nymart og fint her. Ja, ok. Ikke sant? Det jo en fin gest. Mm-hmm. Men kanskje... Ikke drøyd å male så veldig tett opp til konserten. Ja. Nei, for det var jo ikke tørt. Åh. Nei, så det kom jo da 100 svært så musikkinteresserte kirkegjengere som skulle høre dette vakre verket av Giuseppe Verdi. Ja. Og ja, satt seg ned på kirkebenkene, gått til rette, og limte ræva da fast i benkeradene. og dette her ble det er jo klart det at det ble jo forringet mye denne konserten. Mm. Det lukta jo maling, og de hadde jo grisatt det tøyet sitt selvfølgelig. Og menigheten der er jo mildt sagt rystet, og de legger seg helt flate og er villige til å både betale for rensing og eventuelt nye klær hvis dette viser seg å ikke få av malinga. Mm. Og regninga. Hvem skal ha regninga på sånt? Ja, hvem skal ha regninga? Det er klart, det jo en stor diskusjon. Hvem skal ha regninga for noe sånt nå? Mm. Det menigheten som skal ha det? Som har kanskje drøyd med malinga? Hvorfor prater du som en prest nå, egentlig? Jo, jeg synes det veldig viktig å snakke om det. Men uansett så det malefirma som får regninga. Det veldig bra.